Filmen? Filmen? Ja, tror jeg. Ja, det burde jeg. Ja. Som en hore, og jeg bare, hva faen, liksom, og så bare, ja, hun i klassen, liksom. Hallo! Hei! jeg liker den, ass. Ikke jeg heller, faen. Vikk, Vikk, Dahl! Vikk, blir du drit meg ut? Nei, han! Vikk, du må kjekke! Ja, men her er Australia. Her finnes det kangaroer og... Ikke en kangaroer, bare... Hei, Vicky. Hei. Jeg er egentlig litt sulten. Big bite. Ja. Sær, du har egentlig litt bolleskinn. Var det sær? Ja, jeg tenkte litt på det. Henne igjen, vet du hva? Jeg synes Gunnar er så bedre. Det er så mange ganger jeg har sett henne. Jeg synes hun ikke er så pen. Ok da, hun er kanskje litt pen. Pen og gøy. Greit. Ja. Vi... At det er en psykopat, tenker jeg. Nå er vi i historie. Men hvordan tenkte de? Det må du spørre psykologilæreren din om. Ja, vi må finne ut med penger da, for jeg er sulten, og så jeg vil ha Big Bites. Ja. Spør hun der, da. Unnskyld. Kan vi låne penger? Fan på veien! Tror du de legger merke til at de skulker, eller? Nei, jeg holder bare 3 timer. Ingen bryr seg. Jeg var borte 1 time, ja. Vi var det. Vi kan si fra til læreren, sånn. 10 minutter etter hverandre. Ja, det gjør vi. Ja. Ok. Hei, Vicky! Vi! Min, oh my